Mette Hanekamhaug, for det første må jeg få lov å si det utrolig hyggelig å se deg igjen. Og ikke minst, du ser utrolig godt ut. Ja, tusen takk. Det utrolig deilig å være tilbake igjen nå. Jeg gleder meg så enormt mye nå til å begynne på vanlig hverdagen I Stortinget igjen nå. Men du har nå vært borte fra politikken I nærmere 3 kvart år. Altså, du ble kastet ut I anførsel av Siv Jensen og sa at nå må du sykemelde deg. Hvorfor måtte du det? Nei, jeg ble jo ikke kastet ut, men det Siv Jensen så, som også veldig mange andre så, og som til slutt jeg innså, var at jeg hadde spiseforstyrrelser, og at det hadde gått såpass langt at jeg klarte ikke å gjøre jobben min lenger godt nok, før jeg hadde fått ordentlig hjelp for sykdommen min, rett og slett. Og det hjalp Siv meg veldig til å innse at her måtte jeg ta tak for å kunne bli frisk igjen, for å så komme tilbake igjen sånn som jeg skal nå, for å gjøre en best mulig jobb for FRP og for partiet. Som den yngste som har blitt valgt inn på Stortinget, og du kom inn for 2 år siden, så bar du på en ganske mørk hemmelighet. Ja, og det veldig vanskelig å si når det begynte, og hvor lenge det har vært. Men jeg har slitt med anoreksi I et par år nå, som har bare forverret seg de siste årene. Det har vært følt som at jeg har gått og bært på en stor hemmelighet, egentlig, der jeg har brukt så mye tid og energi på å late som ingenting, late som alt greit, og prøve å skjule den delen av seg selv du rett og slett skammer deg over. Og det derfor jeg håper å fortelle min historie at se, jeg hadde en god jobb, jeg var en offentlig person, jeg hadde en fasade der mange så at ja, hun flink og dyktig, hun har ingen problem, men likevel så hadde jeg noe som jeg bar inne med som jeg var flau over, som jeg skjemtes over. Og når jeg da tør da å komme frem og si at se, jeg har mine problemer I også, det har vi alle. Så kanskje det vil hjelpe flere til å se at det ikke noe skammes over, og se at det noe man må ta tak I og få hjelp til. Men det sikkert mange lurer på da, og I hvert fall jeg, og det hvordan arter egentlig anoreksi seg? For du har sagt I intervjuene at det eneste du hadde kontroll på var maten. Mm. Og det kunnskap om nettopp sykdommen noe som mangler både I befolkningen generelt, også helsepersonell. Og de kompetanse I helsesektoren, I skolesektoren, helsetjenesten på skolen og sånne ting, som må styrkes. Og mye av det man kan se det på dem rundt for eksempel endre adferd I forhold til spisemønster, at man spiser mindre og mindre sammen med andre, at man veldig restriktiv på hva man spiser, når man spiser, hvor mye man spiser, at man endrer for eksempel adferd under måltid, blir irritert eller forlater under måltiden, sniker seg unna, eller blir, sånn som jeg gjorde, jeg ble mer og mer innesluttet, innelukket. Jeg ble deprimert og lei meg, og jeg begynte å stenge ute mennesker, og trakk meg mer inn I meg selv. Og det var det største på en måte, faremomentet, eller det folk rundt meg så, at jeg som egentlig en veldig utadvendt og omgjengelig person begynte å trekke meg inn. Og det så de veldig godt. Så derfor er det så viktig at ingen redd for å gjøre noe, eller være der for personen. Og jeg hadde jo mange venner som jeg var sammen med, som aldri spurte meg. Som jeg visste at de visste. Jeg visste at de så det på meg. Men det var noen av dem som aldri sa noe, og som jeg hang sammen med, som ikke spurte, som ikke gravde, som ikke presset meg. Og det var så godt, for da at vi visste at begge to visste, men det var en frihavn der jeg fikk lov å slappe av. Og det var viktig for meg, men samtidig var det også viktig for de vennene som faktisk pushet meg, som faktisk presset på og stilte spørsmål og utfordret meg. Fordi at de tyngte meg til å ta tak I det også. Så det var en kombinasjon av alt det som gjorde det så bra. Du sa innledningsvis at dette var en hemmelighet du gikk og bar på, og jeg tenker da I forhold til for eksempel foreldrene dine, når ble de klar over det du gikk og slet med? Ja, det skal jeg innrømme at det var en av de tingene jeg grudde meg mest til, var å fortelle til mamma og pappa, og det nettopp fordi at mamma og pappa, de har alltid vært heltene mine, og de har alltid forbildene mine, og de har alltid hatt lyst til å leve opp til dem. Og derfor så ville jeg ikke skuffe dem med å fortelle det. Men så var det jo slik at de fikk jo flere og flere kommentarer og spørsmål fra kollegaer og folk rundt seg dem og sånn, ja, har hun det bra? Og de spurte jo meg et par ganger også, for de så jo, jeg var hjemme kanskje en gang annen hver måned, og du så at de ble tynnere og tynnere for hver gang, og mer innesluttet. Men hva skulle de si da? Og så mamma sa at hun var 8-9 timer unna meg, og satt der hjemme og visste ikke hva hun skulle si, og jeg sa på telefonen at alt var bra, og hun så at ikke alt var bra, men det gikk ikke an å nekte å si noe. Og det var en tøff situasjon for dem, og de har hatt det tøft, altså. Men de satt seg til syvende og sist ned med meg, og rett og slett ut at nå er det nok, nå innrømmer du det.
Og de har også hatt dialog med Siv Jensen gjennom tida. De hadde det lenge før jeg fikk vite om det. Der de har støttet hverandre og hjulpet hverandre for hvordan de skulle hjelpe med. Og nå så har jeg så åpen dialog med mamma og pappa at nå snakker vi om alt hele tida. Og det er utrolig godt. Og det var så godt den endelig en dagen jeg lot maska falle for mamma og pappa. Fordi at det var sånn, åh, deilig. Fordi at det var ingen dømming, det var ingenting negativt. Du så at de ble så glad og lette over at de faktisk åpnet meg. Det har bare vært utelukkende positivt. Men når du da får disse tilbakemeldingene, altså hvor folk sier at innrøm nå at du har et problem, og så skyver du det vekk. Hvorfor tror du at folk som da sliter med anoreksia skyver den type kommentarer vekk? Det er fordi at for det første så er du i en slik fase at du isolerer deg selv, så du vil ikke slippe andre inn på det. Og for det andre så er det det at spiseforstyrrelser oppstår på en måte som et forsøk på å ha kontroll over noe. Når du ikke har kontroll på noe annet, så danner du det. Det er i hvert fall ett sted du har kontroll, det er ett sted du føler du har mestring, og det er maten da i hvert fall. Det er det ene stedet du selv har kontroll, det er ingen andre. Og da er du livredd for å miste den kontrollen. Og den sykdommen, den gir deg den følelsen av mestring og kontroll over den. Hvis du da du er livredd for å bli frisk, i den forstand at du vil ikke gi slipp av den kontrollen du føler du har. For at alt annet er kaos, men du har i hvert fall den tingen. Og jeg merket det når jeg begynte å skulle, den prosessen med å bli frisk var mye vanskeligere enn prosessen med å bli syk. For da føltes det som at de måtte gi slipp mer og mer på kontrollen, og du får panikkfølelse. Men til syvende og sist nå, så har jeg kommet til det at jeg endelig har fått kontroll over livet mitt igjen. At det er ikke sykdommen som har kontroll over meg. Så det er en falsk følelse av kontroll, man er redd for å slippe taket, rett og slett. En av misforståelsene som er bygget opp rundt anoreksi også, er det at det stereotypiske bildet man har, som kanskje mange har sett, er det at du ser en tynn jente som ser seg i speil og ser en stor person. Og det er litt av grunnen til at veldig mange skammes over å ha sykdommen nå, fordi at man har skapt et inntrykk av at dette er en slags overfladisk sykdom som man gjør for å bli tynnest mulig og finest mulig. Og det får veldig mange inkludert meg selv helt feil. For meg handler det aldri om kroppen å gjøre. For meg handler det aldri om estetiske eller utseende eller slankepress å gjøre. Det var kun det mentale kontrollbehovet vi hadde for å finne et felt jeg klarte å kontrollere. Og ja, jeg så at jeg raste ned i vekt, og det bidro til å forsterke min dårlige selvtillit. For jeg har aldri hatt ønske om å bli tynn. Jeg har aldri syntes det har vært fint å være tynn. Jeg har aldri hatt det i gjæret. Det jeg hadde var det kontrollbehovet. Og når jeg da sakte meg sikkert så at jeg har alltid vært opptatt av styrketrening og skulle bli stor og sterk, ikke sant? Og når jeg så da at jeg sakte meg sikkert forfalt i mine øyne og ble tynn, så ble jeg ekstra lei meg og ekstra i mine øyne stygg. Og derfor sluttet jeg å se i speilet. Og jeg sluttet å bry meg om det. Og bare begynte å kle på meg sånn at jeg skulle se større ut og skjule meg bak store klær. Nettopp fordi jeg ville ikke at folk skulle se hvor tynn jeg var. Så det du nå forteller er at dette suget etter faktisk å kunne kontrollere eller beherske ett eneste område overskygget absolutt alt annet? Ja. Og det ble sånn at jeg har alltid hatt veldig høye krav til meg selv. Og når jeg kom inn på Stortinget så følte jeg på en måte at jeg ikke fortjente plassen. Jeg var ikke god nok til å ha plassen. Det var så mange andre som kunne gjort en bedre jobb enn meg. Og når du da får tilliten til så mange tusen velgere og til partiet ditt for at du skal gjøre en god jobb, så tenker jeg, ok, nå må jeg gjøre en god jobb. Nå må jeg være perfekt på en måte. Og da ble det til at da måtte jeg være på kontoret før alle andre, og da måtte jeg gå etter alle andre. Og jeg sov jo på kontoret og på sofaen flere uker, ikke sant? For det var aldri bra nok. Og i stedet for å da klare å være fornøyd med 95% av de gode oppslagene, så hatet jeg meg selv for de 5 dårlige. Ikke sant? Og sånn har det vært på skolesammenheng også. I stedet for å være glad for alle 6-er og A-er jeg har fått, så ble jeg lei meg for den B-en og skuffet over den. Og sånn var det i jobbsammenheng også, at jeg stiller så høye krav til meg selv. Men samtidig så mener jeg også at det er en balansegang, for jeg mener fortsatt å holde på at det er viktig å stille krav til seg selv. Det er viktig å ha mål. Du skal strekke deg etter ting. Men samtidig så må du få til den balansen at du er fornøyd med det du oppnår underveis også. Og det er det jeg må klare, å fortsatt ha høye og ambisiøse mål, men å være glad og stolt om meg selv for delmålene jeg når på veien. Og det er det jeg har jobbet med siste halvåret, det er det jeg skal være flink til nå fremover også. Så det dere snakker om er faktisk å evne å verdsette seg selv for den man er og det man presterer til enhver tid? Nettopp. Og det er en ting jeg har lært, forskjellen på selvtillit og selvbildet.
Og selvtillit har aldri slet med. Jeg har alltid hatt god selvtillit til den forstand at jeg var flink på skolen, jeg var flink i idrett, jeg kom langt til politikken. Men selvbildet var alltid lavt. Og det er liksom den selvbildet, det er egen verdi som menneske, som man må ha, som bygger på heller da, ekstra med selvtilliten, for å skjule det selvbildet som ikke er så bra. Og det er det jeg holder på å jobbe med nå, å få opp det også, at man er seg selv. Man er nok i seg selv også, og har med seg det videre. Tilbake til det øyeblikket da Siv dyttet deg og sa at nå må du sykemelde deg. Og hvis jeg har forstått riktig, så sa hun også at fordi du nå ikke er noe godt forbilde, stemmer det? Ja, det jeg tror jeg smerta hun like mye å si det som det var for meg å høre det. Men Gud, jeg trengte det. Og det var for at hun visste det, at hele livet mitt er jobben. Det er det beste i livet mitt. Det jeg ånder å leve for er å få lov å jobbe og få lov å drive med politikk. Og jeg ville jo hele tiden tilbake igjen. Og pusha på hver uke i begynnelsen av sykemeldingen at nå er jeg frisk, nå skal jeg tilbake. Og hun prøvde å holde meg tilbake, og da sa hun til slutt en gang at du får ikke lov. Du er ikke noe godt forbilde for partiet i politikken. Du har ikke noe her å gjøre nå. Du er syk, og du må bli frisk igjen først. Og jeg husker hun gråt når hun sa det, og jeg grein når jeg hørte det. Og det var, jeg tror det var kjempetøft for henne å si. Men det var virkelig det jeg trengte også, for det var det som fikk meg til å virkelig innse at jeg måtte gjøre noe. Nå er det jo blitt et forbilde. Nå er det jo blitt kanskje det som veldig mange trenger da, i samme situasjon, nettopp for å kunne skjønne at det er ikke så farlig, og det er ikke så skamfullt å faktisk erkjenne at jeg har et problem. Ja, det er det jeg håper også. Virkelig. Og jeg har vært i kontakt med IKS og andre interesseorganisasjoner for spiseforstyrrelser, som sier det at det å sette fokus på det, og for hver historie vi får fram, jo mer er det på å bygge ned tabu og fjerne skammen rundt det. Og jeg tror det er også viktig at folk i for eksempel offisielle posisjoner og sånne ting faktisk også står frem med det. For det viser at dette er noe som rammer alle, uansett alder, uansett yrke, uansett hvor du er i livet, så kan det skje oss alle. Nå har du ikke bare snudd livet ditt om, for å si det sånn, til det bedre. Altså, du ser godt ut, du har det bra, du ler og du smiler og du ser lyst på livet. Men i tillegg så har du jo fått kjæreste. Ja, det har jeg også. Det er en av mange positive tingene som skjedde. Så da er vel nå livet perfekt for deg da? Det er det.